Ja, kjære alle sammen, velkommen til NFF og Uranienborgveien 2 og til denne serien i Min metode, som en serie av møter med profilerte, kjente, anerkjente faglitterære forfattere som med et personlig utgangspunkt snakker om sin metode. Det Kristine Isaksen, vår formidlingsansvarlig, som har vært den som har utviklet dette konseptet, og det kommer til å lede til en publikasjon, en bok, som kommer til å være en antologi over de foredragene og de møtene som har utspilt seg. Og i dag det Toril Moi, en av våre mest kjente og internasjonalt anerkjente professorer i utlandet. Det jo noe som et lite land som Norge alltid må ha, eller også bemerker seg, at man har noen der ute som man nesten ikke forstår hvordan kommet dit, og som man kanskje lurer på hvordan kan de snakke til oss her hjemme igjen. Og heldigvis for oss så har Toril vist seg oftere og oftere, kanskje til og med, eller i hvert fall kommet til Norge igjen og både skrevet, publisert og foredratt i Norge mye. Og hun jo nå også en nylig ansatt professor 2 ved Nasjonalbiblioteket. Heldiggriser. Så hun har jo, som vil være kjent for mange, arbeidet lenge som litteraturteoretiker, sterkt innenfor feministisk litteraturteori, og har nylig publisert en bok som heter, kan du holde opp boken? Revolution of the Ordinary, som en bok som utvikler et litteraturteoretisk grunnlag på basis av Wittgenstein, Austin og Cavell. Den tror jeg vi kan trygt anbefale til alle tilstedeværende. Hun har jo, som dere også vil vite, skrevet om Ibsen, vært opptatt av Beauvoir, og ikke minst også Stanley Cavell, og engasjert seg også i fortolkningen og forståelsen av Karl Ove Knausgårds forfatterskap i den senere tiden. Til å samtale med Toril har vi ingen ringere enn Tore Rem, professor i britisk litteratur ved Universitetet i Oslo. Jeg stolt av å kunne si min tidligere kollega ved Universitetet i Oslo. Tore har jo vært den som har åpnet denne Min metode-serien i et meget godt foredrag i våres, husker jeg riktig. Var det før sommeren? Jeg tror det. Og vil være kjent av mange, ikke minst for sine biografier om Jens Bjørnemo og om Hamsun i Tyskland. Så jeg skal ikke oppta mer av dette podiets oppmerksomhet, men gi ordet til Toril Moi. Vær så god og velkommen til NFF. Klare å få til dette med vannet først, denne fossefallet. Jeg veldig glad for å være her. Jeg ikke sikker på om titlen Min metode egner seg for meg av grunner som vi skal komme tilbake til senere, men det når det serien heter. Jeg skal gi en innledning. Jeg fikk streng beskjed om at jeg måtte gi en innledning. Så den har to korte deler. Den første skal handle om min vei til skriften, og den andre skal handle om hvordan jeg skriver og hvordan jeg reagerer på begrepet akademisk skriving, som jo det offisielle temaet i kveld. Ja, del 1 da, å komme til skriften. Jeg har alltid vært glad i å lese. Da jeg var først i tenåringene, så gikk jeg på Folkebiblioteket på Tonstad i Sirdalen hver eneste uke og lånte en stabel med bøker. Men det var ikke noe system i lånene mine. Jeg husker derfor slett ikke hva jeg leste, bortsett fra at jeg helt sikker på at jeg jobbet meg gjennom alle Angelique-bøkene, og at en bok om Madame Curie, av noen jeg ikke husker navnet på, gjorde et utslettelig inntrykk på meg. Jeg husker også at jeg i en alt for ung alder leste Mary McCarthy's Klikken, som kom ut på norsk i 1964. Ifølge meg så var jeg da 11 år gammel, og det var ikke jeg kan umulig ha forstått den, men jeg likte at den handlet om en gruppe jenter som studerte og snakket om ideer. Det var alt jeg skjønte av den, tror jeg.
Hjemme hadde vi en innbundet serie med Alexandre Dumas den eldres verker, som jeg ikke helt, ja, jeg tror vi hadde den fra før jeg ble født, for jeg husker i alle fall at de alltid sto der. Jeg leste Greven av Monte Cristo og De tre musketerer, og ikke bare De tre musketerer, men også bøkene som handlet om deres viderverdigheter både 10 og 20 år etter. Og da jeg var 16, leste jeg Simone de Beauvoirs Det annet kjønn i den sterkt forkortete Pax-utgaven som kom i 1970. Og så leste jeg om Beauvoir i avisene, og så ble jeg dypt fascinert. Tenk at en kvinne kunne leve et fritt liv som intellektuell. Det sto for meg som en uoppnåelig drøm. Men jeg tror også at jeg hadde inntrykk av at den var uoppnåelig, fordi den var antageligvis nødt til å være fransk for å få til noe slikt. Falt meg derfor ikke inn og begynne å skrive selv. Jeg kjente ingen som skrev. Dessuten så hadde jeg et vagt inntrykk av at forfattere stort sett var fattige. Selv var jeg interessert i å tjene til livets opphold, fordi jeg hadde lært av Simone de Beauvoir at det er avgjørende for en kvinnes frihet og selvstendighet at hun kan klare seg selv økonomisk. Og da jeg dro til Bergen for å studere fransk, formålet var å kunne lese Beauvoir på originalspråket, siden så lite av hennes verk var oversatt til norsk da. Og da vil jeg jo gratulere Pax Forlag, som siden den tid har rettet opp på det. De har gitt ut nesten alt av Beauvoir. Ikke riktig alt, men nesten alt. Så det var derfor jeg begynte å studere fransk, men da ble jeg veldig overrasket, for når jeg begynte på franskfaget så oppdaget jeg at den ikke bare måtte studere grammatikk og syntaks og sånn, men litteratur. Tenk at universitetet regnet det å lese romaner som en jobb. Jeg husker hvor fascinert jeg ble da Atle Kittang foreleste i uke etter uke, det føles som det var hele året, om Stendhals roman Kartusianeklosteret i Parma, La Chartreuse de Parme, 1839. Det var en skjellsettende opplevelse. At det gikk an å få så mye ut av en tekst, tenkte jeg. At nær og intens oppmerksomhet kunne gi slike resultater. Og selv om jeg ikke husker et ord av hva Atle Kittang faktisk sa, er Stendhals roman fremdeles en av mine absolutte favoritter. Men å lese og være oppmerksom og begynne å forstå skriftens kraft er jo én ting. Å skrive selv er en annen. Som student så måtte jeg skrive eksamensoppgaver. Så skrev jeg en semesteroppgave på norsk om den pikareske romanen. Det var mellomfag i litteraturvitenskap, det tenker jeg. Jeg skrev magistergradsavhandling på fransk om Christian Rochefort's utopiske romaner. Men det falt meg ikke inn at all denne skrivingen faktisk var skriving. I Bergen på den tiden hadde vi ikke noe press på oss til å forsøke å få en avhandling gitt ut som en bok. Dessuten var det vanskelig å oppleve avhandlingsarbeid som skriving, fordi det var minst like mye språkarbeid, arbeid med å få fransken til å være korrekt og noenlunde velflytende og alt det der. Sammen med noen venninner hadde jeg skrevet noen korte tekster om feminisme og litteraturteori, som jeg av en eller annen grunn aldri førte opp på CV, så jeg husker ikke hva de het lenger. Men de kom ut i små stensilerte studentblader i Bergen, og høydepunktet på min karriere da fram til slutten av studiet var vel at jeg skrev en kronikk i Bergens Tidende om Christian Rochefort. Sannheten var at da jeg gjorde avhandlingen ferdig i 1979, så følte jeg meg ikke som noen skribent, enn si som forfatter. Jeg kunne ikke ha sagt fem sammenhengende setninger om emnet som opptar oss i dag, hvordan en skriver og hvorfor en skriver. En av grunnene til det, tror jeg, var at ingenting i min ellers så litterære akademiske utdanning oppmuntret oss studenter til å se på oss selv som noen som skriver. Men så vi tenkte ikke at det vi gjorde var skriving. Det var å løse oppgaver og levere inn det som pensum krevde. Slik at vi unngikk å tenke på skriving som med de problemene det innebærer, men også med den friheten det innebærer å tenke på seg selv som en som faktisk skriver. Forandringen kom da jeg dro til Oxford. Der havnet jeg i et miljø der alle så ut til å lese og skrive døgnet rundt. Jeg glemmer aldri sjokket som kom kort tid etter at jeg begynte å følge et seminar om et emne jeg ikke lenger husker. Jeg har ekstremt dårlig hukommelse. Jeg husker inntrykken det gjorde på meg og følelsene, men jeg husker slett ikke detaljer om liksom hvilket emne det var eller noe sånt. Men seminaret hadde et pensum i form av en leseliste. Så hendte det jo ofte i diskusjonen at en læreren eller en av studentene nevnte en relevant ny bok kanskje, eller en klassisk tekst i faget, og så sa de noe spennende om den.
Sjokket kom da jeg oppdaget at uken etter så hadde faktisk ganske mange av deltakerne gått rett ut og lest den boken, og nå refererte de også til den, selv om den ikke sto på lista over tekster som skulle leses. Det hadde ikke falt meg inn å gjøre noe sånt. Og da lærte jeg plutselig to ting. Nemlig en, at begrepet pensum, som vi setter så høyt her I Norge, kan virke veldig lukkende på intellektet. Fordi den får oss til å tro, ubevisst, I alle fall så gjorde den det for meg inntil jeg fikk min store aha-opplevelse, at den får oss til å tro at så snart vi har lest alt som står på pensum, så vi ferdige. Men I det intellektuelle livet så blir vi aldri ferdige. Feltet uendelig, altså tanken uendelig, jo et klisjé der. Vi kan tenke Kant og så videre, men det er sant. Og det andre ting jeg lærte av dette var at det samme begrepet pensum også kan virke veldig bremsende på den intellektuelle selvstendigheten av handlekraften. Vi innordner oss en liste, vi faller til fote for autoriteten. Det var noe utrolig fritt og spennende over tanken på at folk løp ut og leste en akademisk bok, rett og slett fordi de ville, av egen fri vilje. Det noe ibsensk over det. I Oxford, og I det året jeg tilbrakte I Cambridge, var jeg ivrig med I feministiske lesegrupper og deltok I mange og lange debatter. Vi kranglet om kvinnelighetsbegrepet, om kvinnenes anti-atomvåpens protest ved Greenham Common, og om forholdet mellom teori og praktisk politikk. Men jeg tenkte enda ikke på å skrive en bok. Gjennombruddet kom I en yogaklasse. På den tiden så tok jeg en yogaklasse hver uke som varte I 3 timer. Vi begynte med fysiske øvelser, fortsatte med, og I solide 2 timer, så fortsatte vi med pusteøvelser og meditasjon, og så avsluttet vi med 15 minutters yoga nidra, en form for dyp avslappning. Men hver uke så ba læreren oss, som faktisk var norsk, Sissel Fowler het hun, om å formulere et ønske like før yoga nidra begynte. Ønsket skulle ikke sies høyt, vi skulle ikke dele det med andre, vi skulle bare tenke det. Uke etter uke var jeg blokkert, jeg kom ikke på noe ønske I det hele tatt. Men en kveld da jeg lå der på gulvet, så for det gjennom hjernen min. Jeg ville skrive en bok, og det gjorde jeg. 3 år senere så kom Sexual Textual Politics ut. Jeg var en dypt engasjert feminist. Jeg var slett ikke redd for å uttrykke meg I diskusjoner. Men likevel så opplevde jeg det øyeblikket da jeg for første gang tenkte jeg vil skrive en bok som noe utilbørlig, noe overskridende, noe jeg rett og slett ikke turde å si høyt. Og selv da jeg hadde tenkt det for meg selv I yogaklassen, så sa jeg det ikke høyt på lenge, men jeg hadde formulert det. Grunnen til at jeg hadde det slik nok blitt klar etter hvert. Jeg kom ikke fra en klassebakgrunn der folk skrev. Jeg kjente ingen som snakket om skriving som noen bare gjorde, som en alminnelig jobb, rett og slett. Det ville ha hjulpet meg kolossalt. Bare tenke at det jo bare en jobb, liksom. Jeg var også kvinne. Jeg hadde studert på et universitet som på den tiden ikke hadde en eneste fast ansatt kvinnelig lærer I fagene mine, som var fransk, spansk og litteraturvitenskap. Hadde det ikke vært for Elisabeth Aasen, som underviste I franske kvinnelige forfattere I et semester som timelærer, så hadde jeg antageligvis heller ikke studert den eneste kvinnelige forfatter før jeg tok eksamen. Og I mange av de mannlige lærernes timer opplevde jeg om igjen å bli overhørt. At når jeg sa noe, så nikket læreren vagt og sa «hmm». Når en mannlig student sa det samme 10 minutter senere, så var det plutselig et viktig poeng. Jeg følte rett og slett at det var noe arrogant med å skrive. Var det ikke noe brautende, skrytende, selvhevdende med selve ønsket om å skrive en bok? Verden står jo ikke der og venter på en bok av meg, eller av noen andre for den saks skyld. Det ikke noe I universet som sier at jeg må skrive. Var det ikke noe som ikke bare brøt med det gjeldende kvinnelighetsnormet, men også med noe grunnleggende I den norske ideologien? Janteloven spøkte I hodet mitt. Du skal ikke tro du kan lære oss noe. Slike tanker låste meg fast I et hemmende vrangbilde av hva skriving For en kan ikke gi seg kast med det store arbeidet å skrive en bok, om en ikke har mot til å høre, til å heve stemmen, om ikke en klarer å holde fast på troen på at en faktisk har noe å si, noe som andre bør høre på. En må faktisk tro at en har noe viktig å si, for det for mye arbeid til å gjøre det om du bare har noe sånn, et lite poeng, liksom.
Men det noe arrogant med dette ønsket om å skrive. Hvorfor skal jeg tale når andre ikke kan? Når andre ikke får adgang til skriften i det hele tatt? Hvorfor skulle jeg skrive når min mor ikke fikk mer enn 7 års folkeskole? Slike spørsmål går det ikke an å svare på, for de innebærer egentlig at den vil, jeg i dette tilfellet vil, at noen andre skal velsigne prosjektet, gi meg den autoriteten jeg ikke våger å tilrane meg selv. Men sannheten er at ingen andre kan gi oss autoritet til å tale. For om de kunne det, så ville de også ha autoritet til å forhindre oss i å tale. Vi autoriserer oss selv i det øyeblikk vi velger å si noe. Skrivingen blir dermed ikke et selvgodt autoritært prosjekt, men rett og slett demokratisk. Ekte demokrati forutsetter jo at enhver stemme er like viktig som enhver annen stemme. Altså trenger jeg ikke sitte der og vente på at noen skal velge ut meg som verdig nok til å skrive det, bare å gjøre det. Men det er jo det bare da. Så det å autorisere seg selv, det betyr at ingen kan ta fra oss retten til å bruke den stemmen vi har. Det betyr slett ikke at du kan kommandere alle andre til å høre på deg. Det betyr rett og slett at den innser at en egen stemme er akkurat like mye og like lite verdt som alle andre stemmer, hverken mer eller mindre. Og for meg tok det da usedvanlig lang tid å komme fram til den innsikten. Som jeg da ikke kunne ha formulert på den tiden, men kanskje nå. Så jeg kommer til den andre delen, den mer praktiske delen. Så når du først begynner å skrive da, hva gjør du så? Altså for meg så er det viktigste å si det her at å skrive er å tenke. Først når vi setter ordene ned på papiret så ser vi hva vi tenker. Da kan vi bestemme om det som står på papiret foran oss er noe vi faktisk vil mene, eller noe vi tror vi mener, eller noe som virker helt horribelt når du ser etter. I mitt tilfelle så er jo svaret nesten alltid nei, jeg kan ikke fordra det jeg har skrevet. Jeg stryker linjen ut igjen, reviderer setningen, velger et annet ord. Så ser jeg at avsnittet nå ikke henger sammen, og så at det dessuten står på feil plass, bortsett fra at jeg ikke vet hva som er den rette plassen, for jeg skjønner i grunnen ikke hva jeg driver på med. Helt tids, etter mye strev da, så kommer jeg dit hen at jeg tror jeg kan stå for, eller stå innenfor, i alle fall et par setninger. Så tester jeg noe av det jeg har skrevet på lesere jeg stoler på. Kan de se hva jeg ser? Om de ikke kan det, så skriver jeg om igjen. En god redaktør er gull verdt, sier jeg til redaktørene mine. Og så slik holder jeg på, og jeg finner alltid på noe som tydeligvis er bedre enn det jeg har gjort før, så jeg kan drive og skrive om igjen til de hale manuskriptet ut av mine hender. Altså målet er alltid å legge fram det jeg ser, så klart og så presis som mulig, men det er skrivearbeid som gjør at jeg ser det. Å lære seg å skrive er, kort sagt, å lære seg å lese sine egne ord med maksimal oppmerksomhet. Derfor så mener jeg også at de gode forfatterne også alltid er veldig gode lesere. Ikke i den forstand at de er litteraturforskere, men at de legger merke til ordbruken. De ser ting. For meg er det å skrive første utkast en ganske smertefull prosess. Jeg sliter med å få noe ned på papiret. Jeg aner aldri hvor jeg skal begynne. Jeg begynner med en eller annen observasjon, en uklar følelse at jeg kanskje bør begynne å grave her. Jeg skriver noe. Jeg liker det ikke. Jeg bryter av. Jeg skriver noe annet. Jeg er like misfornøyd. Jeg skriver i brokker og biter og forsøker å finne ut hva det er jeg faktisk holder på med. Om jeg bare gjør det lenge nok, så blir arbeidet etter hvert litt lettere i den forstand at jeg da får en vag følelse at jeg er på spor av noe. Når jeg har kommet så langt, forsøker jeg å lage en svært foreløpig disposisjon. Den hjelper meg til å skape et slags overblikk, men jeg holder meg aldri til den. Det har jeg ikke engang tenkt å gjøre. Jeg bruker den til å sirkle inn noen spørsmål, noen emner som jeg i hvert fall føler at jeg må ha dem med, og så ser vi videre på hva det er, hva det blir. Etter hvert så kommer jeg i sig, og da leser jeg vanvittig mye og forsker vanvittig mye midt i akkurat. Nå skjønner jeg hva jeg er på jakt etter. Ellers så blir forskningen slik at du kan lese alt, for du vet ikke hva du kommer til å trenge, og det har ingen grense. Så jeg gjør masse forskning når jeg er sånn en tredjedels inn, tenker jeg. Og så begynner jeg å tenke seriøst på utformingen av boka. Jeg begynner nesten alltid med en eller annen struktur som jeg da endrer. Jeg flytter kapitlene fram og tilbake og reviderer fra bunnen opp. Jeg skriver mange utkast til innledning underveis, så får dem aldri ordentlig til.
Og likevel så hjelper alle disse forsøkene meg til å ordne tankene, altså Writing is Thinking heter et kurs jeg underviser for studenter, det, for doktoratstudenter. Og det handler jo om å se at det gjennom skriften at du begynner etter hvert å få peiling på hva det du opptatt av. Du må se på dine egne ord. Og det klarer du ikke om du ikke trener deg opp til å se på andres ord også. Så når jeg endelig ferdig med det meste, så skriver jeg den endelige innledningen, den som skal gi leseren en rettesnor. Det morsomste i hele skriveprosessen når jeg driver og skriver om og redigerer meg selv. Om jeg heldig, får jeg følelsen av at jeg forvandler en grov stein til en skulptur. Det jo målet da. Siden jeg skriver på denne måten, så synes jeg skriveprogrammet Scrivener ideelt. Jeg kan ikke leve uten Scrivener. For der kan jeg holde noenlunde styr på alle lappene og fragmentene, flytte dem rundt, og flytte, som om jeg hadde alltid en stor ringperm. Dermed, så å gjøre noe sånt i Word helt umulig. Der får jeg jo bare en 1000 millioner frittstående dokumenter som ikke henger sammen, og som jeg ikke vet hvor og som du ikke kan søke i under ett, og så videre. Sånn holder jeg på, og takket være Scrivener, som jeg tror jeg begynte å bruke for omtrent da jeg holdt på med Ibsen-boka, det vel 10 år siden, og nå kan jeg ikke leve uten det, så blir skriveprosessen endelig ferdig. Det betyr at når jeg ikke orker mer, jeg klarer ikke mer av dette prosjektet, så sier jeg, nå jeg ferdig. Eller om redaktøren min sier at du hører her, du har en deadline, da innordner jeg meg. Så NFF ba meg om å snakke om akademisk skriving. Jeg mener jo at akademisk skriving ikke vesensforskjellig fra andre former for non-fiction skriving. Eller snarere, den burde ikke være det. Likevel vi akademikere beryktet for å skrive kronglet og uklart, og for å gjøre det helt umulig for leseren å finne ut hva det egentlig vi driver på med. Det har for det første noe med at universitetene ikke legger nok vekt på evnen til å uttrykke seg godt. Hver gang jeg ser sånne lærebøker i skrivekurs på universitetet, så har de en tendens til å være informasjon om hvordan du skal bygge opp en avhandling eller en oppgave, men det ikke informasjon om hvordan du skal se hva du tenker, og hvordan du skal se om setningen din henger på greip i det hele tatt. Og det blir jo ikke noe lettere når du skal gjøre det på engelsk. Det blir mye verre. Så jeg tror nok dette her med akademisk skriving ekstremt underutforsket og det et emne som får alt for lite oppmerksomhet, bortsett fra i den veiledning til oppgaveskrivingmodellen. Så det kan jo også være at vi akademikere ikke legger så stor vekt på skrivingen, fordi vi liker så godt å bevise hvor kloke vi ved å være de eneste som klarer å forstå det språklige villniset alle andre går seg vill i. Men før jeg fortsetter så vil jeg understreke at det jo selvsagt mange akademikere som skriver utrolig bra. Men det ikke det samme som, det jo bra og flaks og fint for universitetene og sånn, men det ikke det samme som å si at universitetene som institusjoner tar skriving alvorlig, som noe som utvikler tankekraften og derfor helt grunnleggende for forskningen. Fordi for meg så synes jeg det helt absurd å tenke seg forskning som noe her borte, og så kommer skrivingen der. Det ikke sånn det fungerer. Du ser i alle fall ikke i mine mer sånn litt filosofisk anlagte fag, så det jo nettopp ved å utvikle skriften at du kan bygge opp til noe som kanskje blir et vektig bidrag til litteraturen på feltet eller hva det nå for de beste skribentene foreligger det heller ingen motsetning mellom å skrive for avanserte tidsskrifter eller for et allment publikum. I hvert fall ikke når det gjelder skriftens form, forsøk på å finne de gode setningene, de treffende bildene, den gjennomtenkte presentasjonen av emnet. Det må du jo gjøre uansett på hvilket nivå du skriver. Forskjellen på å skrive for et elitetidsskrift og et videre publikum, etter mitt syn, ligger et annet sted, nemlig i hva en kan gå ut fra at publikum, altså leserne, allerede vet. Akademiske spesialister trenger ikke å få faguttrykk definert. Andre lesere setter pris på en definisjon. Men selv fagfolk trenger faktisk flere forklaringer enn akademiske forfattere gjerne tror de gjør. Steven Pinker skriver bra om noe han kaller «the curse of knowledge», kunnskapens forbannelse.
Den består I at forfatteren ubevisst går ut fra at alle leserne har lest nøyaktig de samme tekstene hun selv har lest. Men det stemmer jo aldri, selv om du professor I samme fag, så har du ikke lest akkurat de bøkene. Og kanskje du leste den for 15 år siden, og du har helt glemt hvordan det begrepet der var definert. Så hvis man, det der med å legge inn nok definisjoner og klargjøringer til at folk som ikke har nøyaktig lest akkurat de bøkene akkurat nå, det synes jeg man bare burde alltid gjøre. Og da kan man da bli forskjellen på elitetidsskriftet og den alminnelige, la oss si, morgenbladet for eksempel, noe med liksom hvor mange forklaringer du trenger. Men det blir ikke noe fundamentalt om at de virkelig vanskelige tankene, de holder jeg for meg selv til elitetidsskriftet. Og så lar jeg morgenbladet få de lette tankene. Det ikke lette og vanskelige tanker. Det fantastisk vanskelig å finne ut om det finnes en lett tanke I og for seg. For ikke å nevne en vanskelig enda. Så kunnskapens forbannelse et problem for akademikere som man bør være oppmerksom på. Og jeg mener jo da, altså, når jeg helt mot at folk skal bruke faguttrykk. Jeg ikke imot spesialiserte ord og uttrykk, for det kommer jo helt an på hvem man skriver for og hva man skal snakke om. Men akademikere glemmer gjerne at selv når de bruker ganske utbredte faguttrykk, så de fordi de utbredte antageligvis mer uklare enn de andre faguttrykkene. Tenk på ord som makt eller diskurs. Det finnes så mange forskjellige måter å forstå de begrepene på at ingen kan ta for gitt at leseren skjønner at du hadde tenkt på nettopp den teoretikerens definisjon. Så der trenger man virkelig å legge litt sånn vekt på hva man snakker om. Det samme gjelder når man viser til sånn en passant begrepet som man tror alle kan, som for eksempel Foucaults maktbegrep. Det kan høres ut som en presisjon. Nå har jeg forklart hvilket maktbegrep jeg mener. Men det skaper jo bare en ny sånn enorm floke. For de viser strides jo stadig om hva det var Foucault egentlig mente med makt. Og for at leseren da ikke helt skal miste tråden, så må de legge inn hva de tror Foucault mener med makt. Det nytter ikke bare å si Foucaults maktbegrep. Så det noe med å spørre seg selv om hva han faktisk tenker på og hva han mener med disse begrepene. Og helst skal man definere og presisere og så videre så elegant som mulig. Jeg altså slett ikke mot bruk av faguttrykk. Jeg vil bare gjerne at vi skal bruke dem elegant, presist og I forhold til hva leserne trenger å vite. Det vil si at det å skrive alltid å tenke på det som på det finnes et faguttrykk, nemlig den andre, som har ca. 5000 definisjoner. Men altså, la meg si det da. Det å skrive alltid å skrive for den andre, og da må man tenke litt på hvem den andre Så nå kommer jeg vel snart til slutten her. Jeg tror det finnes tre karakteristiske sjangerkrav til akademisk skriving. Disse sjangerkravene, merk vel, gjelder også I varierende grad for andre former for sakprosa eller non-fiction writing. Forskjellen bare at i akademisk skrift så de uomgjengelige. Altså hvis du ikke gjør disse tre tingene, så kommer du til å få problemer med å få avhandlingen anerkjent og alt dette her. Så det første en akademisk artikkel eller bok skal bidra med noe nytt. Den må også artikulere klart hva det nye Du kan jo, det jo sant for noen former for annen fagprosa, men det går også fint an å skrive, la oss si, enda en biografi, en morsom skrevet biografi om Napoleon, som ikke nødvendigvis har forsket på noe nytt. Det kan du ikke gjøre I akademia. Du må forsøke å hevde at det noe nytt. Og det kan man jo strekke langt av. Det ikke alltid det nye like nytt, for å si det sånn. Men man må I alle fall forsøke. Det andre kriteriet, den andre sjangerkriteriet for akademisk skrift at fordi du nødt til å fortelle folk hva det nye som du kommer med, så følger det uvegelig at du må vite hva det gamle Altså at du må legge fram I større eller mindre grad relevante eksisterende synspunktene, holdninger, forskningsresultater. Altså du kan tenke, I USA sier de ofte den akademiske skrivingen som
Och kom in i en samtale, du går in i ett rum där folk har drevet och snackat om dessa tingen i ett par hundra år eller 2500 år, eller det kommer ju lite an på vilket fag det är. Och då måste du visa att du har skönt vad de som är allt är i rummet har snackat om för du kan liksom komma med din replik. Och det tredje punktet, det är att akademisk skrift må vara maximalt etterrättlig. Och det gör att det är lite vanskligt av och till att vara så elegant och sån. Vad är det de säger? Ellevill och lössloppen som en skulle önska. Det är inte någon, det är inte lätt att göra det när du alltid må. Och du må ha noter. Du kan inte citera något utan att ge sidehänvisningar. Och du må fortälla nöjaktigt vad manuskriptnumret på det manuskriptet i det arkivet var. Helst ska du se när du konsulterade det också. Och tanken är ju att för de läsarna den akademiska texten ofta själv arbetar med ämne, så har de kanske lyst att läsa vidare själv eller gå och checka den boken, och då måste din text visa den vägen till de samma kilderna. Och så till slut då. Jag har ett motto för min egen skrivning. Det är ett mer eller mindre apokryft, snackar om efterrättlighet förresten. Det är ett apokryft utsagn som stadigt tillskrives Einstein, men som ingen någon gång kan bevisa att han sa, nämligen att allt ska göras så enkelt som möjligt, men inte enklare. Det handlar alltså inte om förenkling, och slett inte om överförenkling, men om att försöka lägga fram så klart som möjligt det vi ser, både stoffet och vår egen förståelse av det, för de två hänger samman, de är oavskiljliga. När jag lägger fram stoffet så lägger jag självklart fram mitt syn på stoffet. Det går ju inte att skriva om stoffet som om jag inte skrev om det. Så därför skriver jag alltså om igen och om igen, reviderar och reviderar, tar emot feedback och skriver om igen en gång till, helt till jag inte orkar mer. Detta är skrivarbete, men det är tankearbete också, för det är bara slik att jag efterhvert blir klar över vad jag faktiskt försöker att säga. Av dagligspråkfilosofin, alltså detta är det sista avsnittet, och det handlar ju då om när du äntligen har fått skrivit detta här, vad sker så? Alltså av dagligspråkfilosofin, särskilt Wittgenstein och Cavell, har jag lärt att en text inte bara är ett innehåll, men en talehandling. En handling har alltid en existentiell sida. Du gör något som du måste stå ansvarig för. Så när jag skriver en bok så säger jag till läsaren, detta är vad jag ser. Kan du se det också? Handlingen är ett spörsmål, en invitation, ett försök på att dela något. Men försöket kan slå fel. Den risikon må alla som skriver vara villiga till att ta. När vi skriver inviterar vi andra till att svara. Vi kan inte styra hur de svarar. Akkurat som ingen kan autorisera oss till att skriva, det må vi göra själv, så kan inte vi tvinga andra till att svara på den måten eller den måten. Allt vi kan göra är att visa dem vad vi ser. Skriften är en handling som kräver, som väntar, som hoppar på anerkännelse och respons. Men det följer ju inte att vi faktiskt vill få det. Det är ju gott möjligt att du slett inte ser det jag ser. Ofta kan en slik oenighet vara produktiv. En text är ju en invitation till en samtale utifrån min definition här. Kanske vi kan bli kvitt oenigheten ved att undersöka förutsättningarna vi lägger till grund lite bättre. Men det kan också vara att alla slika framstöd slår fel. Du förstår mig inte. Du ser inte vad jag ser. Det jag uppfattar som förnuft förstår du som galskap. Det betyder inte alltid att det betyder slett inte alltid att därför är det säkert att jag tar fel. Det är ju heller inte säkert att du tar fel, alltså detta blir inte avgjort på en dag. Men det som det helt säkert betyder är att akkurat i detta ögonblicket så står jag alene. Det finns ännu inte ett fällskap som kan omfatta det mig, det jag ser och det jag säger i slika ögonblick. Då blir jag en ensam röst som ropar i örkenen. Men om vi verkligen vill skriva något nytt och avgörande, och det är ju den ambitionen alla akademiker bör ha, så är det en risiko en må ta. Det är därför det är så vanskeligt att komma till skriften. Tack ska det ha. Fabelaktig. Tusen tack. Vi tar 5 minuter pause. Det är möjligt nå att gå och skaffa sig något i barn och gå på toaletten, men vi starter ganska fort igen, så kommer oss tillbaka.